Nå er det jaggu med... Ja, nå er det jo ikke mandagen mer, nå er det onsdagen. Jeg har lagt om tida, så vi legger det på onsdagen i stedet for på mandagene. Men i hvert fall, i dag lager vi en god, gammeldags fredagstaco. Og fredagstacoen er da veldig enkel. Vi skal ikke lage helt Santa Maria, men vi skal bruke lompenemsis. Vi skal gjøre det enkelt. Vi skal bruke lompenemsis, men vi skal også bruke bruke hjemmelaget tacokrydder. Det finner du der, hvordan du lager, så slipper vi å lage det nå. Og tror jeg peker riktig. Vi prøver det. Sikkert ikke. Yes. Og så skal vi bruke hjemmelaget tacosaus. Den tacosausen har vi laget en gang før, men den lager vi på nytt nå, så vi vet hva vi skal gjøre. Hvis vi begynner med tacosausen, så er det hvitvinseddik, sitron, tomater. Jeg bruker pulpa, synes de er best å bruke til det. 1 deciliter vann. Og så er det, skal vi se om jeg husker det her da, uten å jukse. Det er en halv teskje med cayennepepper. Det er 1 teskje med hvitløkspulver. Det er en halv teskje med sukker. Og så er det 2 jeg må kikke, vent da. Enda det er jeg som skriver oppskriften, liksom. Skal vi se. Så kan vi ta hele oppskriften da. Det er 1 boks med tomater, 2 spiseskjeer med hvitvinseddik, en halv sitron, saftet fra en halv sitron, halv teskje sukker, 2 teskjeer løkpulver, halv teskje cayenne eller chilipulver. Jeg bruker cayenne. 1 teskje med hvitløkspulver, salt og pepper og en saften fra en halv sitron. Begynner vi, dritenkelt. Vi bare kliner oppi. Begynner alltid med tomatene først. Rett oppi en kjæle. Sånn, 1 deciliter med vann. Det er fordi den skal stå og koke litt. Så da er det greit at det er tar litt ekstra tid. 2 spiseskjeer med hvitvinseddik. Og hvis ikke du har hvitvinseddik, så tar du bare litt ekstra med sitron. Kryddere. Og en halv saften fra en halv sitron. Så er det bare å starte og få rørt det inn. Så skal det salt og pepper oppi her. Pepper vet jeg sånn cirka mye jeg skal ha, så det kan jeg bare ta med en gang. Sånn, en halv teskje kanskje. Salt. Her er vi litt forsiktige med saltet, siden det skal ned. Jeg tar 2 klyper foreløpig. Og en halv. Og så bare fyrer jeg den opp sånn nesten på full guff til den koker opp. Slår jeg den ned, og så lar jeg den få lov til å stå da og koke seg ned. Og jo lenger den koker, jo bedre blir den. Så her er det bare å... Derfor så begynner jeg med den da, for den skal bare koke opp, og så lar jeg den bare stå. Sånn, veldig enkelt. Da fortsetter vi med tacokjøttet, som da er kjøttdeig, vanlig norsk tradisjonell taco. Ok, hvis dere er glad i litt andre typer tacoer, så har jeg også en tacosuppe der oppe, og der nede sikkert, og en kyllingtaco som er mer ordentlig hjemmelaget sak. Og da er det helt vanlig kjøttdeig, men før vi gjør det, så vil vi gjerne ha litt løk oppi. Det vil vi ha. Så jeg skjærer opp løken først. Og løken jeg vil ha oppi her, den vil jeg ha veldig fint kutta. Så da skal vi se hvordan vi gjør det, eller hvordan jeg får til det den gangen her. Da skal vi skjære det her så smått vi kan da. Når jeg sier at det skal koke så lenge som mulig, så i hvert fall 20 minutter.
Men det gjør ikke noe om det står en time og putter her heller. Ble det grin til slutt. Sånn. Og så begynner vi bare med kjøttdeigen og setter på litt varme her. Og så ingen skulle bli sure den gangen her, så har jeg både Coop sin kjøttdeig og Meny sin kjøttdeig. Så slipper vi den kranglinga. Akkurat som de bryr seg. Stekespa. Hvordan har det seg at sånne skuffer alltid blir rotete? Er det noen som har rødd i sånne skuffer hjemme? Det er ikke det? Nei, det er ikke det, vet du. Og her trenger vi jo da ikke salt, for nå har vi jo saltet krydderet, ikke sant? Og her tar jeg kjøttdeigen i først og løken etterpå. For jeg vil at kjøttdeigen blir godt stekt, mens løken bare blir myk. Og hvis ikke du har komfyr med ordentlig krutt i, så får du vente med å ta 2 oppi, men 1 av gangen. Men her blir det så varmt at så fort at det er ikke stress her for. Og så pleier jeg alltid å steke kjøttdeigen ferdig før jeg tar i krydderet, lar det stå litt grann til, og så tar jeg i litt vann, og så lar jeg det få lov å koke ned etterpå. Hvis du tar i vann for tidlig, så blir det bare kokt alt sammen. Og det vil vi ikke. Nei. Jeg tar en liten smak på sausen da. Den pleier jeg også mot slutten, så tar jeg stavmikseren og så... Ja. Da kjenner jeg at det bare er å begynne å glede seg, gitt. Vi har gjort noe med den her, kjenner jeg. Da må jeg en tur til Jens på Yeswood. Han hjelper meg med å få rett av den igjen. Det er jeg som har duppet den i for mye vann, vel? Mens vi venter her, så kan jeg pleier alltid å ha litt agurk i, synes jeg er kjempegodt. Så jeg skjærer opp en agurk. For jeg har på litt ost. Det har det kommet seg. Se på den da. Sånn vil du ha den. Og så legger jeg alt sammen i sånne små containere, setter det på bordet. Men akkurat nå skal vi lage en til slutt som vi kan se på. Det blir bra. Og her er det jo bare å ta på det en vi da, ikke sant? Og så har jeg alltid jalapeños på. Det må på, spør du meg. Kona mi er ikke på, jeg er alltid på. Vi begynner kjøttdeigen å få fin farge. Så da går vi på med det hjemmelaget tacokrydderet vårt, som er helt herregud. Ja. Hvor mye? Jeg har ingen aning, men hvis vi prøver oss på 2 sånne bordskjeer, er det litt lite? Litt til kanskje? Der tenker jeg. Prøver vi der, og så smaker jeg bare te, og så justerer jeg underveis. Oh yeah! Nå gjelder det her som alt annet. Nå lar jeg det alltid steke litt med krydderet, før jeg tar vann i for å få det til å trekke inn i kjøttdeigen. Men jeg vil steke litt først for å få litt stekesmak på det hele. Det som er perfekt mengde med krydder der. Og så trenger vi bare vann. Vet ikke hvor mye. En desiliter 2, kanskje 3. Jo mer vann du tar i, jo lenger må den stå. Jo mindre vann du tar i, jo mindre blander den seg ut. Ja, i hvert fall en til.
Ja, kanskje enda en. Ja, vi har en til. 3 dl på 2 pakker med kjøttdeig, tenker jeg. Åh, gris. Der var den. Den ble fin, og så kan det bare stå og koke. Da har jeg satt ned temperaturen litt på plata. Skal jeg bare kjenne hvordan det er nå sånn smaksmessig. Selv om det blir jo selvfølgelig mer smak i det når det får koka seg litt ned. Vet du hva? Den har ikke vondt av litt mer sitron. Sånn. Og bitte litt mer salt. Men det vi ventet vidt den er koka ned. Det har jeg prøvd å lære noen. Sånn. Eller sånn, det sier jeg hele tiden. Det klipper jeg alltid bort, bare så dere vet det. Da tar jeg og varmer opp lompene. De varmer jeg som regel bare i stekepanna. Jeg synes det er enklest. Så putter jeg bare alle sammen i stekepanna, og så roterer jeg og rører og roter jeg på det til det blir varme. Så da ikke så alt for varmt, bare sånn at det får lov til å... Begynner den her å komme seg også, ser du. Nå begynner den å tykne til. Sånn, skal vi ta og smake på den. I stad så sa jeg at den kanskje mangler litt salt. Det gjør den ikke nå. Og jeg har også hatt litt sitron i. Den har ikke vondt av litt mer, bitte litt. Noen ganger når du salter maten, så tenker du, åh, trenger litt mer salt. Og så blir det liksom ikke helt sånn som du skulle ønske. Da er det ofte syre i stedet. Sitron, lime eller eddik kan du bruke. Så kommer saltet fram på en måte. Da blir det saltere. Det saltet som er her blir saltere på en måte. Ja, sikkert. Hjelper i hvert fall. Og så kjører jeg den her bare, til den blir jevn. Sånn der er det bra. Da er det ferdig, tenker jeg. Slår vi alt sammen. Så er det best å la det her stå og steke helt ned, helt til kjøttdeigen faktisk begynner å steke igjen etter å ha hatt vann i. Good. Der tenker jeg vi har den, ja. Kjøttdeig. Litt mais. Litt agurk. Noen få jalapenos. Sånn. Ost. Osten tar vi til slutt, etter sausen. Saus. Litt grann ost. Og alltid da, når du er ferdig med dette her, så er det jo da lykke til med å rulle den. Og litt grann, jeg tar litt grann ranch på. Det er kjempegodt oppå her. Eller du kan ta rømme eller hva som helst. Ranchen har vi link til. Da er det bare å prøve å rulle der her da. Kommer aldri til å gå, det ser du jo. Kom igjen. Kjøre på. Prøv å dele den, prøv å smake på den.
Å, se på den da. Vi prøver å smake på den i dag. Jeg vet hva jeg glemte. Å, fy fader, den var god. En til. Den ble bra. Litt lime oppå. Det ble i hvert fall skikkelig griseri. Kos dere, lag på fredagen. Ta vare på hverandre, så ses vi. Ha det godt.